Her er konkurransen hele Hedmark har ventet på. Så du tror du er han fra Olivers? Ja! Endelig er vi på plass på riksdekkende fjernsyn. Gameshowet med massevis av skjerm og kassevis av tæl. Her er Så du tror du er han i Olivers. I Så du tror du er han fra Ole Ivars, så skal 3 deltakere konkurrere i å være likest mulig vokalisten fra Ole Ivars, nemlig Tore Halvorsen. Og hvem er vel bedre til å avgjøre det enn Tore Halvorsen selv? Her er Ole Ivars og Tore Halvorsen! Du skal få sukkertøy og du skal få lave. Nei, så tjukk du har blitt. Ja, du har pinadø lagt på deg gitt. Også du som var tynn som ei høvelfly. Da har du blitt feit som en julegris. Nei, så tynn du har blitt. Da må du pinadø slanke deg litt. Har du det bra, og så står det selv. Det var lenge siden sist. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng hippe gulrot opp meg. Den var ikke dum, den, gutter. Tore, du har sikkert sett mang en Tore Halvorsen-imitator. Og hva er det som skal til når man skal imitere deg? Det var ikke lett. Nei, det skal ikke være lett. Nei, altså, først og fremst så må du gi jernet, du må prøve å være blid og utadvendt, og så må du mene det du gjør, uansett låt. Jeg ser nå at jeg hadde passet perfekt som deltager og ikke programleder i den konkurransen. Du kan sette deg bort på dommertronen din. Så skal vi få inn kveldens første konkurrent. Han er 41 år gammel fra Bergen. Her er Kalle Hellevang Halvorsen! En får være som en er nå ikke vært som en sku. Inni er vi like både jeg og du. En får være som en er nå ikke vært som en sku. Ingen er da helt perfekt. Til deg rundt så ser du snart en enda større nasa. Større enn din egen, den du lett bytter bort. Men om nasan er litt stor, skal du slutte med å masa. Jeg spør deg, uten nasan din, hva skulle du da ha gjort? En får være som en er, og ikke vært som en skur. Inni er vi like både jeg og du. En får være som en er, og ikke vært som en skur. Ingen er da helt perfekt. Neste deltaker er Bård Halvorsen Ylvisåker! Änglarna fanns bara i himmelen. Men det var innan jag mötte dig. Nu har jag en ängel här med. Siste mann ut er Vegard Halvorsen Ylvisåker. Han har den fineste vogna på campingplassen. Vogna mi, den kaller han utedassen. Forteltet han har er aller størst. Og det var han som kjøpte gassgrill først. Jeg har ei lita vogn fra 1986, men den vogna hadde trives jeg godt i. Jeg har vennet brennevin og køl, og jeg griller sitter i havn for seg selv. Ja, jeg har vennet brennevin og køl, og jeg griller sitter kongen for meg selv. Kom igjen da! Kongen av campingplassen har
størst platte, størst vogn, størst hjelm, størst kjerring. Det alt kongen har. Alright, kom igjen alle sammen! Kongen av campingplassen har en helt vanlig jobb. Penga han bygger eier ingen ta han overalt for han har sånn, ja. Kongen av campingplassen, han gjør alt for han har klar. Størst platte, størst vogn, størst hjelm, størst kjerring, det alt kongen har. Størst platte, størst vogn, størst hjelm, størst kjerring, det alt kongen har. Ja, gutter, der ga dere alt, det kunne jeg se. Yep. Jeg ga dere alt jeg hadde. Jeg ser dere er slitne nå. Nå er det snart ferdig. Men først så skal vi sette ordet over til deg, Tore Halvorsen. Hvem av disse 3 flotte guttene her var det som var den aller beste deg? Altså... De var veldig tynne og skrantete i forhold til de fleste Ole Ivars. Men jeg har lyst til å si en ting. Vi gutta i Ole Ivars, vi er ute på veien med et show som vi kaller for Aldri fred å få. Vi skulle gjerne hatt med alle 3 i det showkonseptet ut på veien. Jeg er lett med. Men nå er det jo, ja det er lett, men altså nå er det jo bare lov å velge en av dere. Og alt var så bra, så jeg vet ikke altså. Men jeg synes at han i midten, Bård, han spiller jo saksofon. Altså, han spiller saksofon og synger nesten samtidig. Kjempebra. Ja! Gratulerer, Bård Ylvisåker. Du har vunnet tidenes siste, så du tror du er han fra Ole Ivars. Tusen takk for oss. Tusen takk til Ole Ivars. Vi ses aldri igjen. Yes. Det var bra selvtillit, det er bra. Nå er det avslutning på sesongen her. Ja, det er det. Vi skal hoppe rett ifra det, som var gøy, til noe ganske annet. Vi har laget mange musikkvideoer opp gjennom årene, men nå kommer en som virkelig handler om det viktigste i livet. Ja, sex, penger. Bra forslag, men denne handler selvfølgelig om kjærlighet. Mine damer og herrer, Language of Love.